Hei, jeg Ronny Rønning fra Alternativ Media. Gratulerer Polen med billett til helvete. Polen har hatt flere års suksess med en konservativ, nasjonalvennlig regjering som har kunnet skryte av, og har skrytt av, at de har, i likhet med Viktor Orbáns Ungarn, hatt Europas desidert mest fornuftige innvandringspolitikk og forholdt seg mest mulig rasjonelt og avvisende til Pride og woke-galskapen. Nå derimot har det polske folk prestert å stemme fram en helt typisk vestlig globalistisk antinasjonal regjering med Donald Tusk I spissen. Nå det like for jul, og en del av den nyere tids juletradisjoner på sosiale medier har vært å dele bilder som sammenligner julemarkedene I Tyskland, Frankrike, England og så videre, hvor man ser barrikader og blokkeringer satt opp etter de siste års muslimske terrorhandlinger og påvente av nye. Disse sammenlignet med bilder fra harmoniske og fredelige Polen, hvor man ser kun polaker I juleharmoni uten noe som helst behov for terrortiltak. Jula 2023 blir den siste jula hvor slike sammenligninger med bilder og memes aktuelle. Polaker selv kan umulig ane hvor fort det går å rasere den monokulturelle harmonien I et land. Det vil også bli delt sammenlignende memes og bilder I jula 2024. Ikke med Polen vis-à-vis de andre europeiske land, men Polen vis-à-vis Polen 23 og 24. I løpet av neste år vil sosiale medier bli beriket av et økende antall skrytevideoer, hvor personer som ler og snakker med en motbydelig kebabpolsk aksang, mens de I gjenger banker opp og ydmyker enslige polske barn og ungdommer. Antall voldtekter vil eksplodere. Det uunngåelig. For hvilke naturlover det jeg ikke kjenner til, som vil bidra med at Polen ikke vil rammes slik andre europeiske land etter en suicidal globalistisk politikk. En såkalt liberal politikk med vegring mot å sette Polen og polakker først, gir gevinst til kun tre grupper. Politikere som kan gjøre seg sexy overfor Klaus Schwab, World Economic Forum og den lille ikke-valgte eliten, og dermed stiger globalismens hierarki. Asylprofitører og stygge, grisete batikhekser som øyner muligheten til å skaffe seg sex med å gi bort dyre mobiltelefoner og merkeklær til mannlige migranter som påstår selv at de under 18 år. Disse kvinnene motbydelige, og du finner dem over hele Vesten. Og det ingen som raskere å dømme enn dem. Alle andre, absolutt alle andre, vil tape på det. Det polske flagget sammen med sunn nasjonalisme vil bli fratatt sin glød og erstattet med proxynasjonalisme. Proxynasjonalisme et fenomen vi har sett vokse fram over hele Vesten og kun I Vesten. Nasjonal tilhørighet og identitet en vesentlig del av menneskets behov. Det det samme som familietilhørighet, bare I utvidet form. La oss kalle det stammetilhørighet. Absolutt alle har behov for det. Dette behovet må tilfredsstilles for at et menneske skal være helt. Også globalister og såkalte antirasister må få dette behovet tilfredsstilt. Om ikke dette blir tilfredsstilt på naturlig måte, vokser det fram proxynasjonalisme. Det kommer til syne når folk vifter med å samle seg rundt Ukrainas flagg, deres krav på selvstendighet og egne grenser. Et krav som blir av mange sett på som nazi om tilsvarende patriotisme ytres om våre egne land. Det kommer til syne noen I krigen mellom israelere og palestinere. Folk bare må velge side for å slukke sin tørst etter mangel på nasjonal tilhørighet og stammetilhørighet. Din stamme nå de som har samme fremmede flagg som deg på profilbildet. Mest tydelig kommer mangelen på naturlig nasjonalisme og stammetilhørighet frem på ytre venstre. De ville helst at det ikke skal eksistere noen nasjonale grenser, eller bare en stor verdensorden styrt av den kapitalistiske eliten som de tror de kjemper imot. Hos dem skal ingen nasjoner eksistere, med unntak av Ukraina og Palestina, selvfølgelig.
Hva ellers erstatter deres nasjonalistiske vakuum? Jo, fotball. Bare se på profilene til slike folk på sosiale medier. Jo mer rabiate antirasister og marxister de jo mer intenst deres tilhørighet og fanatisme til et eller annet fotballlag. Nesten alltid fremmed og suksessfull fotballlag, de har absolutt null naturlig tilhørighet til. Hva slags naturlig tilhørighet og identitet har de til et lag som presterer, som representerer en by og et land de aldri en gang har vært i? De tiltrekkes av tilhørighet til fotballdrakt eller pride. De vifter med det globalistflagget der, sterkere enn de vifter med det norske flagget på 17. mai, om de vifter med det i det hele tatt da. De vet ikke selv, men de gjør akkurat hva den globalistiske finanseliten vil at de skal gjøre. Den samme globalistiske finanseliten de tror de holder på å bekjempe. Proxy-nasjonalisme fremkommer også på den såkalte konservative høyresiden. For å sikre seg å ikke bli kalt nazist, heier man gjerne på jødene og Israel, og dekorerer selvfølgelig sine profilbilder med det israelske flagget. Dette gjør de til tross for at Israel har absolutt ingenting positivt for Norge å bidra med. Med sunn og naturlig nasjonalisme ville ikke fetisjen for Israel eksistert. Det ikke usannsynlig at i løpet av 2024 kommer det globalistiske regimet i Polen til å invandere deler av Vest-Ukraina, de delene som har en bosetning sterk representert av polakker, på samme måte som de russerbosatte områdene i Øst-Ukraina. Blir det et dilemma for proxy-nasjonalistene? Hvilke flagg skal de pryde profilbildene sine med? Det polske eller ukrainske? Men ikke fortvil, den globalistiske krigshissende finansiligheten vil sette trenden for dem. Det bare å følge strømmen. Til tross for proxy-nasjonalistens ukrainske flagg på profilbildene og milliarder fra Vesten i våpenstøtte og økonomisk støtte, har Ukraina tapt den krigen her for lenge siden. Utfallet har vært garantert, det vil si at de områdene i Ukraina med russere kan aldri vinnes tilbake. Hadde proxy-nasjonalistene og krigshisserne i vest innsett det her for lenge siden, ville hundretusener av ukrainske liv og en hel generasjon med unge ukrainske mens liv vært spart. Og jo lenger krigen dreies ut, jo flere vil dø til ingen nytte. I vakuumet av manglende naturlig nasjonalisme oppsto proxy-nasjonalisme. Med proxy-nasjonalisme oppstod den nødvendige opinionen som ga ryggdekning til den globalistiske krigshissende finanseliten til å øse ut med andre lands skattepenger og våpen til en for lengst tapt krig. Den globalistiske krigshissende finanseliten hadde aldri greid å ødelegge Ukraina og på denne måten uten proxy-nasjonalisme. Hadde disse holdt seg til naturlig nasjonalisme ville ingen land funnet i egen interesse å tømme egne land for våpen og ammunisjon og øse ut skattepenger uten at det har tjent sitt land overhovedet. Det ville ikke eksistere noen opinion for det. Det sies fra flere hold at Vesten snart vil fjerne Zelensky og plassere en erstatter. Det oppfattes som at Zelensky har gjort sin nytte. Han har tjent våpenindustrien, eid av de globalistiske finansgigantene BlackRock, Vanguard og State Street. Og tror du ikke i tillegg, han har halt i land en kontrakt med selveste BlackRock som oppdragsgiver for å bygge opp landet og gjenoppbygge opp Ukraina. BlackRock eide våpenprodusenter, bidro med å ødelegge landet, og BlackRock eide selskaper skal gjenoppbygge landet. Dette har vært Vestens motiv bak alle kriger og proxykriger de siste 10 år, og ikke den generøse myten om å påtvinge dem demokrati. Vårt demokrati. Det er bra jobba, Zelensky. Du har gjort nytten, men nå skal det forandres til fred, eller midlertidig fryse konflikten, eller andre mer tiltalende begrep som ikke innrømmer tapt krig. Mest sannsynlig blir sjefen for de væpnede ukrainske styrker, Valeri Salushny, hans erstatter.
Zelensky standhaftighet som påstod at seier innebærer kun at alle tapte områder, inkludert Krim, definisjon på seier. Og det funker ikke like godt ved forhandlingsbordet som det gjorde under penge- og våpeninnsamlinger, samt å hale ut krigen for krigsprofitørene. Ukraina snart uselvstendiggjort og overlatt til BlackRock. De ukrainske flaggene forsvinner fra profilbildene til proxy-nasjonalistene, og Ukraina blir glemt. Det helt sikkert at Polen blir et verre land for polakker å leve i til neste jul, med unntak av, som sagt, for karrierekorrupte politikere, asylprofitører og grisete motbydelige batikhekser. Og like sikkert er det at proxy-nasjonalistene vil pryde sine profiler med stadig nye flagg, enn bare ikke det norske. Ønsker du å støtte Alternativ Media, kan du gjøre på følgende måter. Med VIPS nummer 79 86 34, eller kontonummer 1440 46 42 384. Du kan også støtte oss enkelt med et fast beløp via SMS, ved at du sender SMS til 2003 og skriver AM49. Da støtter du Alternativ Media med 49 kroner i måneden. Du sier opp avtalen enkelt når du vil med å skrive AM49 stopp til 2003. Eller du kan velge andre beløp. Hvis du skriver AM200 til 2003, så støtter du Alternative Media fast med 200 kroner per måned. Eller AM500 for 500 per måned. Og avtalen sies opp på samme måte der med AM200 stopp eller AM500 stopp. Og du kan støtte oss via Subscribestar med et fast beløp. Da går du inn på subscribestar.com/alternativ-media. Da velger du det beløpet du vil støtte oss månedlig med. Og på vår side på Subscribestar så tilbyr vi et videomøte etter sending på våre helgesendinger. Link til det videomøtet som vi har kalt Alternativ Nachspiel finner du inn på vår side når du har blitt medlem. Frie og uavhengige alternative medier avhengig av din støtte og setter veldig stor pris på den.